En av de enkleste bevegelsesligningene er fart er lik strekning delt på tid. Denne ligningen fungerer bare når farten er konstant, som ikke er så ofte. Når fart ikke er konstant, så kan vi i stedet si at gjennomsnittsfarten er lik strekning delt på tid. Merk at gjennomsnittsfart skrives med strek over V-en. Farten i et bestemt tidspunkt er mer generelt lik strekning derivert på tid. Husk at du kan tenke på den deriverte som hvor raskt noe øker, så det betyr at vi kan tolke fart som hvor fort strekningen øker når tiden går. Dette betyr også at farten er stigningstallet til en strekningsgraf. Se på denne strekningsgrafen. For hver gang vi beveger oss 1 sekund langs tidsaksen, så øker strekningen med 3 meter. Så stigningstallet er 3 meter delt på sekund, og farten er konstant lik 3 meter per sekund. På denne grafen varierer stigningstallet, så farten er ikke konstant. Når farten ikke er konstant, så snakker vi om akselerasjon. På samme måte som fart er hvor raskt strekningen øker, så er akselerasjon hvor raskt farten øker. Hvis farten øker fra 8 meter per sekund til 10 meter per sekund i løpet av 1 sekund, så har farten økt med 2 meter per sekund per sekund. Derfor er benevningen for akselerasjon meter per sekund i andre. La oss se på likheter mellom forholdet mellom fart og strekning og forholdet mellom akselerasjon og fart. Når farten er konstant, er fart lik strekning delt på tid, eller strekning minus startstrekning delt på tid dersom startposisjonen ikke er null. Når akselerasjonen er konstant, er akselerasjon lik fart delt på tid, eller fart minus startfart delt på tid dersom startfarten ikke er null. Når fart og akselerasjon ikke er konstant, blir formlene henholdsvis gjennomsnittsfart lik strekning minus startstrekning over tid, og gjennomsnittsakselerasjon lik fart minus startfart delt på tid. Fart kan skrives som den deriverte av strekning, som er lik grenseverdien til endring i strekning delt på endring i tid, når endring i tid går mot null, mens akselerasjon er lik den deriverte av fart, som er grenseverdien til endring i fart delt på endring i tid, når endring i tid går mot null. Merk at jeg liker å skrive startstørrelsene med en null på. Noen liker å skrive startstørrelsene med 1 og sluttstørrelsene med 2. Begge skrivemåter fungerer så lenge du ikke går over fra den ene til den andre midt i en oppgave, men selv foretrekker jeg V0 og V. Siden akselerasjon er den deriverte av fart med hensyn på tid, og fart er den deriverte av strekning med hensyn på tid, så er akselerasjonen den dobbeltderiverte av strekning med hensyn på tid. La oss for eksempel si at strekningen som funksjonen av tid er t i tredje minus t i andre pluss t minus 1. Deriverer vi med hensyn på tid, så får vi at farten som funksjon av tid er 3t i andre minus 2t pluss 1. Deriverer vi enda en gang, så får vi at akselerasjonen som funksjon av tid er lik 6t minus 2. Om vi for eksempel vil finne strekning, fart og akselerasjon etter 2 sekunder, så setter vi inn t er lik 2 i formlene, og får strekning er lik 8 minus 4 pluss 2 minus 1 er lik 5. Fart er lik 3 ganger 4 minus 2 ganger 2 pluss 1 er lik 9, og akselerasjon er lik 6 ganger 2 minus 2 er lik 10. Merk deg måten å skrive derivert på. Dette er den vanligste måten å skrive derivert på i fysikk, fordi det kan hende det er flere størrelser man kunne ha derivert med hensyn på. Og med denne skrivemåten kan man ikke se hva det er derivert med hensyn på. I de fleste tilfeller går det greit å bruke begge metodene. Når du begynner å studere, kan du til og med komme bort i denne skrivemåten. Den er ganske vanlig i astrofysikk. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.